Oi, hva er dette for noe? Hva slags fisk er dette? Torsk. Torsk, er den svær, eller? Nei. Skal du slippe den ut i? Jeg skal ta på skillet. Ok. Skal du slippe den ut i? Ja. Så ikke snubler i stangen. Klar? Ja. Jeg skal slippe den ut. Du må kysse den, da. Oi, sånn. Fiskeliss. Må slippe den etter før skader den. Hvor skal du hen? Bomba. Catch and release. Jeg fyller opp vann i denne.